Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. A jingle bell swing and jingle bells ring. Snowing and blowing a bushels of fun. Ja, det er selvfokuserende, ja. Ja, hvordan har du det på banen i dag, da? Bra. Verdens beste lærer. Ja! Ja, så kan du kjøre for litt lettere. Kikker vi langt fort og gjør det. Oi, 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 oi. Japp å bøye seg? Ja, det er sånn bilspill, da føler man at man liksom... Du prøvde både til høyre og venstre, men der den gikk rett frem, da. Merkelig med de dyra. You are on the movie now! Halter kameraet der? Hvorfor det? Fyler det bra, da? Nei, ja, fokusen er dritt, da. Og så... Kjør de fort her, da. Får du tanksen her? Hvordan gikk det? Bra. Var det penger i spark? Hæ? Var det penger i spark? Du kikket ned, så hvis du slipper gassen, så... Ja, da blir det bra. Ha det veldig bra. Oi! Yes, råkjører! Fikk du det med, eller? Du må jo si fra litt før, da. Det er jo... Jeg trodde du var aktiv i tjenesten. Jeg vet ikke om du... Nå, skjønner du. Du kommer med blåmerker fra mannen, vet du. Se, mamma, Ulf har slått meg. Ja, det er typisk han, Ulf. Han er ikke tann. Han må jo snakke om ordet ditt, det gjør jeg mange år siden. Men jeg filmer, vet du, så gjør du ikke en dritt. Nei, det er jo... Da er det din feil også. Så, ja. Den har Amalie fått lappen. Den er ute med fullt ansvar, og sin lille Toyota kommer på glatt føre, og så plutselig så kommer det en elg ut. Å nei. Som ikke vi flyttet seg helt. Rappet og dukket. 34 kilometer i timen. Åh, se, nå ser det faktisk litt jul ut. Blå time og... Nå er jeg i hvert fall hjemme fra glattkjøring. Klokka er 4-ish. Og nå skal jeg ta på kosedressen, for jeg er dritkald. I morgen er siste skoledag, så det blir jævlig chill. Nå skal jeg egentlig rett og slett ned. Jeg har satt noen ostiser i varmen. Hva? Jeg har satt noen ostiser i ommen. Så ja, det blir digg, så jeg skal gå ned. Se på YouTube og sånt, tenker jeg. Nå har jeg nettopp spist. Nå skopper Andreas. Han er rett utenfor her. Og så sur. Nå har Andreas fått seg bøkket tatt av meg. Og vis genseren da. Hold den opp bare. T-skjorte. Julegenseren sin. I rett merke. Sponsa bukse fra Junkyard. Skal jeg etter å hente han Sivar og pakke. Jeg tror jeg liker den vampisen er mye bedre å gå for når vi har seg litt ut. Sånn, nå er jeg hjemme og jeg har hentet en pakke. Hørte kjørt, og det kommer video på den pakka senere. Bare gleder jeg til det. Nå har jeg hentet en annen mystisk pakke. Jeg vet ikke hva som er oppe her, men det får dere ikke vite heller, for det er en gave. Ja, Andreas er det, men jeg tror han gikk på do. Jeg vil bare anbefale dere noe som jeg synes er sykt kult. Og ja, jeg har fått det her gratis av den nettsiden, men jeg har ikke tatt... Det er ikke noe samarbeid, de har bare sendt det til meg for at jeg skal ha det. Men jeg vil at dere skal få liksom vite hva jeg snakker om. Det er veldig mange som spør hvor jeg får tak i de her. Som jeg har bare på telefonen og holder sånn. Og de er fra popsockets.no. Ja, jeg har også en i marble-farge som du kanskje har sett før. Så de er fra popsockets.no, og det kommer en veldig glad nyhet snart når de er ferdig. Hallo! Hei! Hei! Er det? Oi! Liker du å gå med deg, du? Åh! Nei! Hei! Nå er klokka rundt 10, snart halv 11, og jeg har vært
ekstremt dårlig på å vlogge igjen. Men det er liksom ikke noe vlogg. Det eneste jeg og Andreas har gjort er å ligge og se på serie. Så har jeg gjort de andre tingene som dere har vært med på. Men jeg fikk faktisk filmet på glattkjøringen, som jeg er veldig stolt av. Jeg tror faktisk dette bare blir én vlogg, fordi jeg skal noe på lørdag. Da tenker jeg at jeg gidder ikke å dra sammen tre stykker i en vlogg. Det blir kanskje litt mye. Så jeg skal prøve å få lagt ut den her i en vlogg. Hvorfor sier jeg det? Dere ser jo obviously om den her er utdannet etter eller ikke. Jeg har en popsockets til, som ser sånn her ut. Den her er til August, bestvennen min. Hvis dere har sett ham på Instagram, så vet dere hvem August er. Det var faktisk noen jenter som hadde gjenkjent ham på gata. Ja, så han får den her i morgen. Greia nå er egentlig bare at jeg skal fikse meg. Og i morgen så har jeg juleavslutning, så jeg tror jeg skal ta med kamera på skolen. Hvis jeg får tilgang til det, jeg kan ikke love noen ting, men jeg skal prøve så godt jeg kan. Fordi jeg drar på skolen klokka 9, og så er jeg ferdig 11. Og jeg tenker det er sikkert folk i klassen min som synes det er greit å være med. Bare forsikre meg om å spørre. Også på fredag, så skal jeg også i bursdag på kvelden. Men siden det er 18-åringer involvert som får lov til å drikke, og noen som er 17 og drikker, så tror jeg ikke jeg filmer så veldig mye av den bursdagen, siden det er litt alkohol involvert, og jeg har ikke så veldig lyst til å dele det på YouTube, rett og slett fordi jeg vil. Alkohol er en seriøs ting, og jeg vil ikke at de yngre seerne mine skal se alkohol på den måten. Jeg vil være et godt forbilde. Jeg sier ikke at jeg ikke drikker eller har drikket, men jeg vil ikke involvere alkohol på kanalen min, i hvert fall ikke nå. Kanskje når jeg blir eldre at jeg kan dra opp noen morsomme historier. Alkohol er en ting som er veldig sårt for mange, og er også veldig skummelt. Så jeg har ikke tenkt til å filme det. Det synes jeg er veldig barnslig. Jeg synes det er ekstremt barnslig av folk som er under 18 og involvere alkohol på kanalen sin. Det er min mening, altså filme at man drikker seg drita, ta alle fyllehistoriene sine når du er 16-18 år. Jeg synes det er litt sånn spare. Men ja, det kan være min mening. Så som sagt, det er min mening, og jeg mener liksom at en ting er det å drikke når man er ikke gammel nok. Det er veldig mange som gjør det, og det er en ting som jeg mener er litt privat, som man liksom kan holde litt for seg selv. Og det er helt greit på en måte å drikke. Jeg har ikke noe problem hvis jeg drikker. Liksom foreldrene mine og jeg snakker veldig mye om sånt, og vi er veldig åpne om det. Og jeg skal aldri si jeg har kontroll, men jeg gjør det med omhu. Jeg er ikke den typen som drikker seg så full. Det går overens, og jeg ikke styre meg. Det gjør jeg. Jeg tror jeg aldri har gjort det. Så for meg så tenker jeg veldig på konsekvenser når jeg er blant folk med alkohol, eller drikker alkohol. Jeg er borte i det da. Og det samme gjelder egentlig rus. Altså røyk og snus. Det er helt greit det også at folk velger å gjøre det tidlig, men jeg vil aldri delt det på min kanal. Nå driver ikke jeg og røyker eller snuser sånn. Jeg sier ikke at jeg ikke har prøvd. Det er liksom samme tingen. Det kan være veldig vanskelig for noen. Kanskje noen har problemer med å se på det, eller har problemer med folk som gjør det, og derfor synes jeg ikke at det er riktig da, å dele det på YouTube. I hvert fall ikke i en så ung alder, og det er min personlige mening. Det kan hende at folk har andre meninger på det, men jeg respekterer dere såpass at jeg vil holde det unna dere så langt som mulig. Uansett, jeg blir 18 om en måned, men jeg ser ikke noen grunn til å vlogge drita fester hvor jeg drikker, dele hva jeg drikker på lørdagsfjell, altså at jeg tar meg en øl. En ting er å liksom filme at pappa drikker øl, for han er voksen, han har gått voksen. Alkohol, snus eller røyk på kanalen min, som om at det er greit at folk gjør det. Uansett om man er over eller under 18, jeg ser bare ikke poenget med det. Nå babler jeg veldig mye, men jeg bare ville snakke litt med dere. Så jeg ville bare prate litt. Nå tenker jeg at jeg egentlig begynner å redigere den her, mens håret mitt tørker lite. Nå har jeg redigert for det hele vloggen utenom det her klippet som kommer nå. Og det som er sykt irriterende nå er at jeg filmet fra starten av dagen, liksom introduksjon og si hva jeg skulle i dag. Jeg filmet på vei til kjøreskolen. Jeg filmet Melissa som kjørte. Hun og jeg som satt på, vent da, det var to elever, ikke sant, fra Julhusen trafikkskole i den bilen vi satt i med Ulf, og det var Melissa og meg, og jeg filmet Melissa masse, og ble kjempefornøyd, fordi det var så masse morsomt som skjedde. Liksom, så slettet jeg klipp i stad fra flippete kamera jeg har, så kan man slette klipp fra en hel dato. Og jeg slettet ikke noe klipp fra denne datoen, altså 15. desember, men allikevel så har klippet blitt slettet. Noe som jeg synes er sykt irriterende, og er jævlig teit, for jeg hadde gledet meg til å poste det. Nei, det er så kjipt når det skjer sånn her, så unnskyld Melissa. I hvert fall, nå har jeg tenkt til å bare redigere denne ferdig, og laste den opp, og så gå og
føne håret og legge meg. Så det er ikke så mye mer som skjer, så jeg tror vi bare ses i morgen. I morgen blir det en mye bedre dag og en vlogg. For i morgen skjer det litt mer, og også på lørdag. Jeg håper vi ses i neste vlogg, og gi gjerne en tumme opp hvis du likte videoen, og så snakkes vi. Ha det bra!